sammen gudstjeneste. Jeg gleder meg til vi skal være sammen her i dag. Vet dere hva? Den er litt annerledes denne gudstjenesten her, men det gjør ingenting. Fordi jeg tror at Gud, han kan velsigne det som blir gjort i dag, og at du kan oppleve å bli møtt av han. Wow, dette blir spennende. Bli med inn da! Ja, da har vi kommet inn i kirka vår. Og vet dere hva? Det første vi skal gjøre nå, det er å be sammen på gudstjenesten. Så vær med. Kjære Gud, tusen takk for en ny dag. Takk, Jesus, for at vi får lov til å stå opp og får lov til å få denne dagen her i gave fra deg. Jesus, jeg ber om din velsignelse over gudstjenesten, over det som skal formidles, og jeg ber om at du velsigner det, sånn at vi også klarer å åpne opp hjertene våre og ta imot det du vil gi. Det blir spennende, Gud, hva du kan gi oss gjennom denne dagen og det som skal formidles. Kjære Gud, vær hos hver enkelt som sitter hjemme nå, og la de kjenne at du er til stede hos de. Ved din hellige ånd. I Jesu navn. Amen. I dag skal vi møte mange ulike mennesker, og de vil gi viktige svar på to korte spørsmål. Og vet dere hva? Det er spennende å høre altså. For temaet i dag er hvilke behov har vi? Og hvilke behov har du og jeg? Men det aller første vi gjør nå er at vi spør barna. Så hvilke behov har dere barn? Man trenger vann, mat, eller man må ikke ha vann, men man trenger drikke i hvert fall. Og helst familie. Og så må man jo være fysisk aktivitet for å leve. Mat og drikke. Er det noe mer? Jakke og sko hvis man skal være ute. Og det var alt. Det er også turene. Tøying og mat og drikke. Det stemmer det barna sier, at vi trenger mange forskjellige ting. Men, og vi trenger mat, og vi trenger klær. Ja, det gjør vi. Men det er ikke det som er egentlig det vi skal snakke mest om videre. Det er behov man har, det å få mat. Men vi skal ta og snakke mer om andre ting som også man virkelig trenger. Ja! Og der var du, ja! Har du gjemt deg der? Sånn kan skje på alle sammen. Ja, det skal være sikkert. Men jeg tenkte vi kunne ta en rap som en overgang. Ja, helt naturlig en rap. Da trenger i hvert fall jeg briller. Og jeg trenger musikk. Okay. Jeg kan begynne. Bring it on, sister. Yeah. Mange vil si oss hvordan vi skal leve. Ikke spise ditt og datt og bare glo på TV. Reklamen vil vise oss hva vi skal kjøpe. De vet om behov og får oss til å løpe. Men hvem skal vi følge og hva vil vi tro? Hva er det egentlig vi trenger i livet nå? Vi to. Yeah. Ok, bring it on. Ok. Er det natur eller er å se på Netflix? Er det Instagram-følgere eller konsert med Tix? I så fall så har jeg behov for TikTok og film på Viaplay, for vi er aldri helt nok. Men har vi glemt hva som egentlig teller? Og bare høre på andre og det som de selger? Behov må fylles, hva har evig verdi? Hva kan gi meg mer trygghet, og hva kan Jesus gi? Yeah! For hvis vi først søker Gud, får vi alt annet som vi trenger. For Gud har gode planer, han ser alltid mye lenger. Han sier, jeg er livets brød, jeg er det levende vann. Jeg er porten og hyrden som kaller deg venn av. Jeg er livets lys, du trenger aldri gå i mørket. Jeg er vindret, så heng på meg, så slipper du å tørke. Gud er sann, og en du kan stole på. Hør på alle disse folka, som vil si vers nå. Jeg har behov for Jesus. Jeg trenger Jesus fordi det er en trygghet for meg å vite at det alltid er nærme for meg. Ja, vi trenger Jesus i livet vårt. Vi trenger at vi har noen å snakke med. Han gir oss omsorg, trøst og håp når ting er litt tøft. Jeg har absolutt behov for Jesus.
Han er litt sånn som en venn som går med meg gjennom, gjennom livet. Og det er litt sånn at når man tenker hvordan han ser på livet og de situasjoner man står i, så får alt, settes det alt i en litt annen lys, og alt blir litt mindre vanskelig og har en litt større sammenheng. Og så er det ofte at Jesus kjenner en vei som ikke vi kjenner i dag. Og det gir noen gang litt sånn mot til å gå videre. Og ja, etter hvert blir det noen gå ut av det. Ja, jeg trenger Jesus i livet mitt. Jeg ber Jesus være med hver dag. Og så synes jeg det er fint å kunne be Jesus om å hjelpe meg med tanker og følelser når jeg synes de blir litt vanskelige. Og så er det også godt å si takk når livet er veldig bra. Takk at jeg får være hos deg. Du holder meg trygt i din hånd. Det er godt å være ditt barn og få være hos deg. Bare hos deg. Få være. Ja, jeg har behov for Jesus, fordi jeg trenger en som kan være der når jeg har det tungt og ikke har det så bra. Og så trenger jeg iblant hjelp til å gjøre, ja, gjøre de riktige valgene i livet mitt. Og så trenger jeg Jesus, jeg har behov for Jesus, fordi jeg trenger hjelp noen gang til å være et bedre menneske, til å ikke tenke så mye på meg selv. Det er en god trygghet og fred som jeg får når jeg er tatt imot Jesus. Jeg kan be til han om alt, når og hvor jeg vil, og han hører og ser oss bestandig. Jeg vet at jeg behøver Jesus. For det første så tror jeg at Gud skapte meg, så uten han så kan jeg egentlig ikke vite hvem jeg er. Og for det andre så er det ingen som elsker meg så høyt som Jesus gjør. Fordi han var villig til å dø for meg på korset. Og det er en kjærlighet som er større enn noe annet. Og den kjærligheten vil jeg gjerne ha i hjertet mitt. Jeg trenger Jesus i livet mitt. Fordi jeg tror at Jesus kan gi meg håp, framtid og mening i livet mitt. I Johannes 15,5 står det skrevet at Jesus er vintre og vi er greinere. Og den som blir i Jesus og Jesus i ham, han bærer mye frykt. Og uten ham, uten Jesus, kan vi ikke bære frykt. Og jeg tror Gud ønsker at vi skal bære frykt, slik at verden og menneskene kan smake og kjenne på det gode og ekte vintreet som gir liv. Og Jesus gir meg fred når jeg søker ham, og han tilfredsstiller alle mine behov og lengsler som ingen andre. Selv om livet kan være tøft, kan jeg minne på meg selv at Jesus har kontroll både i himmelen og på jorden, og derfor trenger jeg ikke å stresse meg eller leve i frykt. Og være hos deg.
Du min konge, du min far. Du løfter meg opp, du viser meg vei. Du min konge, du min far. Det gir meg en trygghet når jeg alene. Han gir meg rohet og glede, egentlig. Veldig kort sagt. Ja, Jesus gir meg mange ting, men to ting som kommer helt på tappen av hudet er livet og håp. Ja, det har Jesus med meg i mitt liv. Det betyr for meg at jeg har en som alltid er der, uansett hva. Og så gjør det sånn at jeg tenker at livet mitt, det har en betydning, en mening. Større enn bare at det er ment for meg selv. Jesus gir oss trygghet i livet, sånn at vi ikke føler oss alene. Ja. I Jesus har jeg en god venn som er med meg hver dag og passer på meg. Han ser meg, og jeg kan komme til han med alle ting når jeg er lei meg og redd. Jesus vet om det. Det å ha Jesus med i livet mitt, det gjør at det er aldri kjedelig, men det er veldig spennende å følge Jesus. Og så gir det meg veldig mye glede, og det gir meg mening med livet. Og så gir det meg en veldig stor trygghet, blant veldig mange andre ting. Jesus er kjærlighet. Han ga sitt liv for meg, for at jeg skal få liv. Han døde for meg på korset. Jesus går ved siden av meg hver eneste dag, og han heier på meg, og han heier på deg. Han sier heia Roy, heia Roy, heia Olaf, heia Tone. Han har tommelen opp, og vi støtter vårt. Han sier at du er bra nok. Jeg heier på deg. Og han rekker ut sin hånd og sier at han vil gå sammen med meg hver dag. Jesus vil aldri svikte meg. Og Jesus, han ber for meg når jeg ikke vet hva jeg skal be om. Jesus er kjærlighet. Hvem kan lyse opp min sti som en lykt for min fot, gjøre natten om til dag og gi meg nytt mot? Hvem kan true vær og vind og stille hver storm, vandre støtt på opprørt hav og gripe min hånd, gripe min hånd? Gi meg Jesus, bare Jesus, en uendelig kjærlighet, du fatter dyp og bred. Gi meg Jesus, bare Jesus, ingen andre er lik deg, Jesus. Hvem har villighet sitt liv for å dø på et kors? Hvem har gitt meg ny verdi ved å elske meg først? Elske meg først.
Gi meg Jesus, bare Jesus. Enende kjærlighet, ufattelig dyp og bred. Gi meg Jesus, bare Jesus. Ingen andre er lik deg, Jesus. Noen ganger så passer vi på Jonas, og han er snart 2 år. Og vi er heldige som får lov til det. Han er en skjønn gutt som er veldig god på å gå, klatre og som dere ser hoppe. Og vi er mye ute og leker sammen når vi er sammen. Hva har Jonas behov for? Ingenting, hvis du spør han. Han lever i alt som er, går dit han vil, tenker ikke konsekvenser. Og sist helg, som dere ser her, så var han på vei ut i vannet. Og jeg måtte bare holde han fast i sela, for han var på vei mot en litt irritert svane. Han ser ikke farene selv. Men vi som er eldre, vi vet at han trenger vars. Han trenger jo først og fremst mammaen sin, men han trenger noen som passer på han. Og han trenger mat, han trenger en bleie, han trenger varme klær, og han trenger at noen setter grenser for han og passer på han. Og hvis ikke det skjer, så vil han, det vil bli ulykker, han vil bli syk og utilpass. Men han ser det ikke selv. Og sånn er det noen ganger med meg og Gud. Noen ganger så kan jeg tenke at jeg har alt jeg trenger. Og trenger jeg Gud da? Og her i påska, når jeg suser på skiløypa, og med sol og fin natur, ja, da tenker jeg mangler ingenting. Men hvem er det da som opprettholder livet mitt? Og hvem er det som gir meg sol og snø og muligheten til å være ute og i fysisk aktivitet? Jo, det er Gud. Han gjør at jeg kan puste. Og ikke bare at jeg trenger han til å leve fysisk, men det er også godt å ha en som jeg kan takke for alt det gode. Jesus sa at det var bra for oss at han dro til himmelen, for da kunne han sende den hellige ånd, som kan være overalt, hos alle, og kan hjelpe. Og når jeg har opplevd sorg, eller ensomhet, eller vanskeligheter, ja, da har jeg opplevd at den hellige ånd har gitt meg styrke gjennom andre mennesker, men også i at jeg leser Bibelen eller ber, så får jeg en indre ro. Og det er akkurat det jeg trenger da i de situasjonene. Og så elsker jeg sjokolade. Sjokolademuffins, sjokoladeis, toppris er min favoritt. Og sist helg så dro vi på hytta, og da hadde vi med det her. Men vi hadde også med masse deilig frukt. Men den glemte vi å spise. Ja, for jeg spiste jo bare sjokolade, det som var enkelt og veldig deilig. Og noen ganger så bare kan jeg glemme det som er viktig og nødvendig for meg. Og jeg kan glemme å ut i frisk luft og være i aktivitet, fordi det er så behagelig å sitte på sofaen og se på TV. Så jeg ser til nesetippen mange ganger, og trenger noe utenfor meg selv, eller inni meg selv, som minner meg på å få dekket de viktige behovene. Og det gjelder ikke bare kroppens behov for næring, men det gjelder min sjel og mitt indre sitt behov for at Jesus leder meg. Og da trenger jeg en påminnelse fra han på det. Jeg har gjort mye feil opp igjennom. Og jeg har såret meg selv og såret andre. Og noen ganger så har jeg angret så skikkelig. Og jeg har vært skikkelig flau over det jeg har gjort. Og da har jeg trengt de grensene og den veiledningen Gud har gitt. Men enda mer har jeg trengt den tilgivelsen og kjærligheten han har gitt. Fordi når jeg har fått tilgivelse, så blir jeg på en måte fri. Og da kan jeg starte dagen med blanke ark og ikke tenke noe mer på det. For Jesus han ripper aldri opp i dumme ting. Så
jeg trenger virkelig å kunne starte dagen sånn med nye blanke ark og Guds tilgivelse. Gud, han gir oss faktisk det vi trenger personlig. Sist helg så jeg filmen Risen, som handler om en soldat som blir satt til å granske påstandene om at Jesus hadde stått opp fra de døde. Og da må han jo finne ut hvor disiplene og de var jo beskyldt for å ha stjert like til Jesus og gjemt det unna. Men han følger etter, han tar mye avhør, samtaler, og så ender det jo med at han faktisk møter Jesus og ser at han levende. Og i en scene på slutten av filmen så setter Klavius, soldaten, seg bort til Jesus, og han tar på han for å sjekke at det virkelig han, og at han levende. Og så sier Jesus, «Hva er det du søker? Er det sikkerhet? Er det fred? Er det en dag uten død?» Og det var akkurat det som soldaten trengte. Fordi han hadde en hverdag med krig, med død, med utrygghet. Og Jesus, han ser akkurat det han trenger. Og sånn er det for deg og for meg. Vi kan få dekket det, våre personlige behov. Det vi behøver, kan vi få. Jeg kan få livet og takke Gud for det. Jeg kan få hjelp, trøst, oppmuntring og veiledning i hverdagen. Og jeg kan få tilgivelse og kjærlighet og føle meg fri hver eneste dag. Han kan gi meg akkurat det jeg behøver. Gi meg Jesus, bare Jesus. En uendelig kjærlighet, ufattelig dyp og bred. Gi meg Jesus, bare Jesus. Ingen andre er lik deg, Jesus. Du ga meg alt, all min skyld betalt. Mine synder ble båret av deg. Ord blir for små, hvem kan fullt ut forstå hvilken godhet du øser på meg. Gi meg Jesus, bare Jesus. En uendelig kjærlighet, ufattelig dyp og bred. Gi meg Jesus, bare Jesus. Bare Jesus, en uendelig kjærlighet, ufattelig dyp og bred. Gi meg Jesus, bare Jesus, ingen andre er lik deg, Jesus. Jeg må jo bare si at jeg også opplever at Gud er viktig for meg i min hverdag. Jeg trenger å snakke med han. Og det mest konkrete, helt konkrete opplevelsen jeg hadde, det er for 3,5 år siden. Og da kjørte jeg alene i bilen, da, det skal sies. I Mælagata i Skien, så kjører jeg oppover. Og jeg var så fortvilet at jeg bare ropte høyt i bilen, kjempehøyt, så jeg bare sår i halsen. Jeg skal tåle mye, men hvordan vet jeg at det går bra? Og så i samme sekund som jeg roper ut dette her fortvilelsen min, så kommer det bare rett inn i hupen meg. Framtid og håp. Og så tenkte jeg at det er jo det verset fra Jeremia 29,11. Men det gikk så sykt fort at jeg tenkte at det her var fra Gud. Så der plutselig i Mælagata så står jeg og eller kjører jeg bil og så snakker jeg med Gud. Så sier jeg bare, ja, selvfølgelig! Og det var på en måte en henvisning til et vers som står i Jeremia 29,11 om at Gud, han vil gi oss framtidstanker og håp. Og det har blitt faktisk både trøst for meg, det har gjort at jeg blir tryggere,
Og det gjør at jeg kan prøve å slappe av mer og hvile og tenke at Gud, du har oversikten selv om ikke jeg har. Og det er deilig. Så på den måten så følte jeg at Gud kunne snakke til meg. Så når vi leser i Bibelen, eller du hører på disse gudstjenestene, så får vi ting fra Gud som plutselig i en annen situasjon kan snakke til oss. Gud snakker til oss på ulike måter. Jeg opplevde det helt konkret denne gangen. Det var min mest konkrete opplevelse av det å høre Guds stemme. Det skjedde så fort at jeg... Ja, det var bare helt... Det synes jeg var litt magisk på en måte. Men det var ikke magisk, for det var fra Gud. Men vet dere hva? En måte vi også kan snakke med Gud på, det er via bønn. Og nå skal vi ta og be. Så da tenner jeg et lys, og det er et lys som på en måte kan være symbol på det du sitter og tenker på. Det du har lyst til å tenne et lys for i dag. Så da er jeg litt stille, og så tenner jeg det lyset, og så tenker du på noe hjemme som du har lyst til å be Gud om, eller takke for. Og så har jeg lyst til å tenne et lys for de menneskene som du kjenner, eller om det er deg, som ikke har det så enkelt og greit i dag, som kjenner at du trenger å få noe ekstra fra Gud, en påminnelse om at han er hos deg. Jeg håper at denne gudstjenesten har talt til deg, at det kan være en måte, men kanskje også andre ting gjennom denne dagen og uka som kommer. Så nå legger vi denne uka og resten av denne dagen i Guds hender, og jeg ber om at han berører deg. Men så har jeg lyst til å tenne et lys til. Og det er spesielt for dere som ikke enda vet om dere har lyst til å tenke at jeg har lyst til å følge til Jesus. Så da har jeg lyst til å tenne et lys for deg, og så ber jeg Gud om hjelp til å vise seg for deg, sånn at du kan kjenne at det er det jeg vil. Jeg vil satse livet mitt sammen med Jesus. Nå ber vi. Himmelske Far, tusen takk for at vi kan komme til deg og be til deg, selv om vi ikke alltid hører hva du sier, og ikke klarer helt å følge med. Men hjelp oss til å prøve å hvile og lytte, ta tid til deg, sånn at vi faktisk kan høre at du snakker til oss. Nå ser du, kjære Jesus, hva hver og enkelt av oss sitter med som bønneemne, som vi tenker på, som vi har lyst til å be for og takke for. Vi legger det nå i dine hender. Og så takker deg, Jesus, for at du er hos den som trenger en ekstra berøring av deg i dag. Som trenger en oppmuntring, og som trenger å kjenne at du er sammen med dem midt oppi det som er vanskelig. Vær du nær dem nå. Og så ber jeg også, Jesus, for alle de barn og unge, også voksne, som enda ikke har landet på om de har lyst til å følge deg eller ikke. La de kjenne at det å ha deg i livet sitt gir en kjempestor verdi og en trygghet som kan bære dem gjennom resten av livet. Og la de få lyst til å bestemme seg for å være sammen med deg. Og være din gode venn, kjære Jesus. Takk for at vi kan legge hver enkelt som ser på nå i dine hender og de vi tenker på. I Jesu navn. Amen. Og helt til slutt, så har jeg lyst til at vi skal be velsignelsen. Og da kan du få lov til å ta ut hendene dine. Det er på en måte som en gave fra Gud. Og så kan du få lov til å ta imot den gaven. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.